Hei alle sammen, dette Ingrid Sten Jensen med kundenummer 24-3-11-34 og sist avleste målerstand 5-38-2-11 fra 1. september 2016. Fantastisk hyggelig å se dere. Jeg er, som dere forstår, lykkelig kunde i Gudbrandsdalen Energi. Og når jeg vet hva målerstanden min er, så er det fordi jeg akkurat har gjort noe av det som skiller Gudbrandsdalen Energi fra alle andre energiselskaper. Jeg har ringt til dere, og dere har tatt telefon! Og det er ikke bare dere, det er Kristin som har tatt telefonen og gitt meg alle disse opplysningene. Og som dere vet, det er ingen andre som tar telefonen i Norge lenger. Ringer du til noen, så får du beskjed om at du må taste personnummer, skonummer og telefonnummer. Og så blir du satt, skal du bli satt over til noen som ikke tar telefonen, og så blir du brutt, og så ringer du opp igjen, og så sier du taste 1, så ringer vi tilbake, og det er aldri noen som har ringt tilbake. Men Kristin er der. Hun er et menneske. Hun er Gudbrandsdalen Energi for meg. Jeg er lykkelig kunde i Gudbrandsdalen Energi, og har vært det i over 10 år. Det skyldes sikkert litt at jeg har jobbet for dere, og litt at det energiselskapet vi en gang hadde i Bærum, det har vi solgt. Asker og Bærum energiselskap ble solgt til et annet energiselskap, til Buskerud, energiselskapet Buskerud, for noen penger som ingen vet hvor blei av, og som ingen husker hvor mye var. For dere har helt rett, vet du, det er med skillingom som det er med vattnet. Hvis det gapas i fjellet, så renner det ned og så ender i byen. Og våre penger endte i Drammen av alle steder. Dette er ikke bare noen anekdoter. Dette er kjernen i det som kanskje kan kalles en merkevare, selv om jeg synes det er et forslitt begrep. Snart er alt og alle merkevarer. Snart er vi personlige merkevarer som driver merkevarebygging når vi går på dass. I deres bransje er det få sterke merker. Det er ikke rart, siden strøm er det mest generiske av alle produkter. Alt pøses inn i samme suppa, og vi vet ikke om vi får energien fra et tysk kullkraftverk, et svensk atomkraftverk, eller fra Åkvisla kraftverk i Øyer. Produktet er identisk, prisen er omtrent identisk, alle får spot pluss 10 øre, markedspris eller Kvitfjell World Cup sosial variabel, og det er umulig å holde oversikt. Likevel, Gudbrandsdalen Energi er det nærmeste man kan komme en merkevare i Energi-Norge. Det skyldes ikke strømmen, eller prisen, eller navnene på de ulike abonnementene, men kulturen. Det er den som gjør at dere er Norges mest fornøyde strømkunder. Det er den som bygger relasjon, identitet og lojalitet. For jeg blir oppringt en gang i uka fra Fjordkraft, Norges Energi og Hafslund med tilbud om å bytte leverandør, men sier alltid nei og legger på før de får sagt mer enn hvem de ringer fra. Det kan skyldes at jeg jobbet for dere en gang. Det kan skyldes at jeg fikk se Peer Gynt på gårdet med dere for 5 år siden. Det kan skyldes at jeg hadde sex med min nye kjæreste på Vadal Høyfjellshotell da dere andre spiste festmiddag. Men mest skyldes det at jeg liker dere. Jeg liker at dere tar telefonen. Derfor er de som tar telefonen uten tastevalg og boksmusikk enda viktigere enn Slappgård og Jansrud. Kultur merkes, skjønner dere, og kultur kjøpes. For når alt blir likt, er det én ting man kan være unik på, og det er kulturen. Den som er skapt gjennom generasjoner, som sitter i veggene, som bæres av medarbeiderne, som går opp stolper i stolpesko, og som leverer hver dag, hele dagen. Det dere driver med i dag, er kulturbygging i høyeste potens. Samle mennesker, medarbeidere, leverandører, partnere, politikere og kunder, være sammen, bygge relasjoner og kjenne tilhørighet. For vi mennesker må høre til et sted. Det har vi alltid måttet. Det må vi, og det kommer vi alltid til å måtte. Og for bare noen generasjoner siden var ikke det noe problem, for vi ble født inn i sterke kulturer. Var du fra Jæren, fikk du beskjed av faren da du var 4 år. Du skal overta gården etter meg. Du skal bry deg stein og bygge steingjerde. Skal du overlate gården til sønnen din i bedre stand enn han fikk han selv. Du visste det fra du var nyfødt omtrent. Var du fra Florø, fikk du beskjed om at du skal jobbe på verftet, gutt. Du skal sveise skrog som far din og far hans for han igjen. Og var du fra Mo, fikk du beskjed om at du skal jobbe på jernverket, som alle mannfolk i denne familien har gjort i generasjoner. Du skal farge byen rød. Og var du fra Gudbrandsdalen, så fikk du vel enten beskjed om at du skulle drive gården og hesje og melke
og yste og oste, eller så fikk beskjed om at du skal jobbe på Gudbrandsdalen Energi, du skal strekke kabler, og du skal bore tunneller, og du skal feste turbiner, for det er slik vi skaper energi og kraft. Her oppe på fjellet, den tilhørigheten er så viktig, den opplever jeg at dere hegner om og passer på og deler med oss andre på en unik og utrolig verdifull måte. For dere er blitt en nasjonal merkevare, folkens. Ha det!